norsk, engelsk, fransk, lingala, swahili. Så det er fem som man kan si det behersker, men så har du mauritianske kreol og kirundi, så ja, la oss si seks da. Han er språkmektig Jean-Véré Nsigo fra Den demokratiske republikken Kongo. Norsk bruker han hver dag på jobb i Den internasjonale organisasjonen for migrasjon i Oslo. Norsk er en språk som man hører som man synger. Og det er sånn som jeg vet ikke. Han har vært med på et forskningsprosjekt om noe som ofte er vanskelig for innvandrere som skal snakke norsk. Være ting. Være. Og vare. Bunner. Uansett hvilket språk du snakker fra før av, og uansett hvilket språk du lærer deg som ditt andre språk eller som ditt fremmedspråk, så er intonasjon det siste du lærer deg. Du behersker det omtrent aldri. Det er universelt sett på som veldig, veldig vanskelig. Du sier klokke, du sier ikke klokke. Og det viser jo hvor viktig det er. Altså hvis du hører en uten en som ikke har norsk som morsmål prate, og så sier klokke, er det ikke nødvendigvis med det samme du skjønner hva han snakker om, ikke sant? Og det er det bare fordi melodien er feil. Snakker du marsi, er det det som er ditt, regionale språk? Guri Bordalstein vil undersøke hvordan folk med andre morsmål klarer den norske ordmelodien. Da språkforskeren lyttet til Jean-Véré Nsigo og 11 andre innvandrere fra samme land, oppdaget hun noe uventet. Det jeg fant var at de behersket det norske tonesystemet overraskende bra. Og det var jo veldig overraskende, men også et veldig gledelig funn da. Så det viser jo at dette her overhovedet ikke er ulærbart. For det var ikke det du lette etter? Jeg lette ikke etter det, for jeg trodde ikke at de kom til å få det til, fordi litteraturen er ganske entydig på at sånne ting er veldig vanskelig å få til. Men hvorfor klarer kongolesere som Jean-Véré Nsigo det norske tonefallet så godt? Personlig så vil jeg tro at det bare å bli eksponert, kan man si, på flere språk. Ja. Det er en stor pluss hvis man skal lære seg et nytt språk. Språkforskeren vet foreløpig ikke hvorfor de klarte det så bra. Men også hun tror at trening i å lære flere språk kan være en nøkkel. Når man har lært mange forskjellige språk i ulike faser av livet, så har man en viss fleksibilitet, man er vant til å møte strukturer som er helt forskjellige fra de strukturerne man kunne fra før av, sånn at man får et bedre språkøre av å kunne og ha lært mange språk. Det var ikke alt ved norsk som var like lett å lære for Jean-Véré Nsigo. Når jeg gikk på skolen så var det bokmål, jeg leste eller lærer prøvde i hvert fall, og ute i samfunnet så var det nordnorsk, og det var forvirrende. Det norske tonefallet mestret han ganske raskt. Nå vil Guri Bordalstein forske mer på hva som gjør at innvandrere klarer nettopp det.